til Norge i mai. Vårblomster som titter frem av veikanten, i veikanten, bare veier. Men det er også dette fantastiske fjell, mektig natur, fortsatt snø igjen på toppene. En fin utsikt fra her som jeg kommer nå, på min walkabout. Kommer til Hordaland nå, og er på vei videre opp gjennom landet fra Kristiansand og fra Sør-Norge. Det er ikke rart turistene kommer til dette landet vårt.